Hei og velkommen til denne videoveiledningen for idrettens medlemssystem IMS. I denne veiledningen så skal vi fokusere på å sette i gang fakturering etter at klubben har blitt importert. Da er det noen sjekker som må til først, og så skal man sette opp hvilken dato man skal kjøre ut fakturaen. Og det beste å gjøre er å starte øverst må sjekke at innstillingene under profil idrettslag, det er en egen veiledning som går gjennom nøyaktig hva alle disse feltene gjør. Men kort fortalt, for å sette i gang med fakturering, så er det greit å sjekke at administrasjonsgebyr er riktig satt opp, og forfallstid er riktig satt opp, og fakturatekstene er sånn. Ettersom at dette vil jo da komme med på fakturaene som nå skal snart sendes ut. I dette tilfellet så synes jeg at innstillingen her ser greit ut stort sett, men jeg vil sette da treningsavgiften sin administrasjonsgebyr til 5 kroner. Så da kan jeg gjøre det og klikke her på lagre. Det neste som må kontrolleres er produktene, at de er aktive og har en betalingskonto. I dette tilfellet skal vi ta for oss disse eksemplene her, hvor jeg har en kontingent for barn og voksne, som nå er nylig importert for meg. Disse står jo nå som utkast, som vil gjelde for alle nyimporterte produkter. Man kontrollerer da, er det riktig varighet på faktureringsintervall, er beløpet korrekt, og er det her valgt en betalingskonto. For meg så ser dette nå riktig ut for det jeg har lyst til å fakturere for. Så da går jeg ned her på status og klikker på aktiv. Nå som denne er aktiv, så kan man fakturere for den. Den ble jo borte fra visningen nå, fordi nå har jeg filtrert på bare de som er statusutkast. Det samme gjør jeg nå for kontingenten på barn. Den her ser også riktig ut, det skal være samme pris. Og da klikker jeg sånn at den får aktiv status. Nå vil begge disse kontingentene kunne faktureres for, og de ligger nå her som aktive kontingenter. Deretter skal vi sjekke treningsavgiftene. Igjen, så nå for å ta disse eksemplene, så filtrerer jeg på de som er til utkast. Her er det nå også to treningsavgifter som er importert, som jeg skal aktivere. Her også så er det jo månedlig fakturering og varighet. Det synes jeg ser greit ut. Det er riktig beløp. Og når jeg synes at alt oppsettet her er greit, og betalingskonto er valgt, så scroller man ned i sheet og setter den til aktiv. Akkurat som for medlemskontingenten vi nettopp så på. Og jeg gjør det samme her på treningsavgiften for barn. Dersom dere lurer på spesifikt oppsette og hva de forskjellige feltene betyr på kontingent eller treningsavgift, så kan dere vennlig se egne videoveiledninger for oppsett av disse produktene. Men nå som disse er aktivert og ser OK ut, så går man opp til denne medlemsoversikten med en betamarkering på seg. Og når vi importerer klubber, så setter vi ikke opp noen fakturadato på medlemmene. I dette tilfellet så er det jo dette her fra før av i denne testklubben, men i dette tenkte eksempelet at dette er en nyimportert klubb, så la oss tenke at da er det tomme felter her sånn på fakturadato og sluttdato da. Så nå skal jeg jo sette en dato for fakturering på treningsavgiftene mine. Jeg har jo kontrollert at produktene mine er aktivert, og at det er en betalingskonto sånn at pengene kommer inn. Og beløpene er riktig. Det man gjør da, er at man velger rett og slett alle treningsavgiftene her sånn. Fordi i dette tilfellet så ønsker jeg å fakturere alle på samme dag. Da er det 46 som er valgt her sånn. Klikker jeg nå på dataoppdateringer. Dato for neste faktura. Og så legger jeg inn den datoen jeg ønsker å starte opp. I dette tilfellet så kan det hende at det faktura for oktober, den har jeg nå kjørt ut fra den gamle løsningen. Så jeg skal starte opp å fakturere i IMS fra november. Så da hopper jeg til neste måned her sånn, og setter at jeg vil kjøre ut fakturaer 1. november. Og oppdater.
Nå vil det etter hvert dukke opp en liten statusboks i hjørnet her, som sier hvorvidt disse oppdateringene nå går gjennom. Så da skal vi bare vente på den, sånn at jeg ser at det er greit. Da ser jeg først nå, så er 30 rader er nå ferdig. Og så vil jeg snart få en liten boks til, som sier at resten er ferdig. Som man ser, så oppdateres ikke dette live, og det er fordi sånn at man ikke visste eventuelle filtrering som han har gjort i tabellen, da, hvis man gjør endringer som kan påvirke det. Så etterpå nå når vi har gjort nødvendige endringer, så kan man bytte faner for å kontrollere at fakturadato er satt opp riktig. Nå mens denne står og jobber, så vil jeg også da sette en sluttdato. Grunnen til at man setter en sluttdato er for å kunne dele opp i hvilke perioder man har betalt for. Så i dette tilfellet, når jeg har månedlig fakturering, så setter jeg opp da at periodiseringen, startdatoen, går av seg selv dagen etter sluttdato. Mens sluttdatoen er da slutten av måneden. Sånn at når man da får den fakturaen for november og betaler den, så registrerer systemet at da er de betalt for november. Derfor går jeg inn her og setter sluttdatoen til 30. november. Fordi da får de nå en faktura den første. Og den sier da at de har betalt for den, så er det en gyldig treningsavgift uten november. Og oppdater. Da vil jeg igjen samme her sånn. Så vil jeg nå få opp at det er gjennomkjørt en oppdatering på sluttdator. Den ser vi dukke opp her nå. Og etter hvert nå når den også sier at ting er ok, så skal jeg bare bytte faner her sånn, slik at vi kan se at disse oppdateringene nå har gått igjennom. Så jeg nå hopper til kontingent og så til bak igjen. Så ser vi nå her sånn at disse fakturadatoene er nå satt til 1.11. og sluttdato 30.11. Det vil si at nå vil IMS begynne å kjøre ut fakturer i november, og deretter vil påfølgende fakturer kjøres ut 1. desember og 1. januar og så videre, helt til man manuelt endrer datoene, eller noen melder seg ut, da vil jo ikke de få fakturer lenger. Og dette er alt man trenger å sette opp og gjøre for å få i gang fakturering etter at klubben er importert. Dersom dere har andre spørsmål, ting som dere lurer på, så se de andre brukerveiledningene våre, eller de andre videoveiledningene i denne spillelisten.